Jeg innkaller her ved mine vittner som kan bekrefte at jeg har nedsatt arbeidsevne og ergo oppfyller kriteriene til uføretrygd. Sikkerhetsserviceagent Keith Jensen ved San Francisco Ford Department. Dere finner telefonnummeret hans i en annen av mine YouTube-videoer på denne kanalen som heter One Lie to Rule Them All. Roar Thun, sikkerhetssjefen til sittende NATO-direktør Jens Stoltenberg, kan bekrefte CIA og NSA kan bekrefte at jeg har nedsatt arbeidsevne. Department of Homeland Security generelt, altså. Skal vi se hvem flere? Ja, Bård Strandheim, HR-direktør for Innovasjon Norge. Jeg tror han jobber og bor i Oslo for tida. Skule Volpvik, han var vel narkosjef ved Grenland politikammer. Politibetjent. Mulig han har blitt forfremmet til krimsjef ved Grenland politikammer. Aktor Per Steinar Bungum ved Grenland politikammer. Psykiater Vibeke Li og kollegaen hennes som evaluerte meg i forbindelse med rettssaken min den 17. september 2013. Hvem flere? Ja, Odd Reitan, direktør og eier av Reitan-gruppen. Tidligere fiskeriminister og nåværende fylkesmann i Troms fylke. Hva heter han? Svein Ludvigsen. Torstein Biler. Tidligere B-kjendis i Norge. Kompis av avdøde The Monroes. Hvem fler? Jahn Teigen, barne-TV-Asker. Stort sett hele NAV-skjeen, Telemark for den saks skyld. Kan bekrefte at jeg oppfyller kriteriene. Ja, og så videre.